Millie? Molly? What time is it? 4 o'clock. Du er så sulten. Skal du ha mat? Mille? Mille, hvor maten din? Hvor maten din? Skal du finne maten? Der var maten. Ja, der maten din. Skal du ha den? Skal du ha den? Seko. Du er ferdig å spise. Du også.